var en kveld. Jeg husket det når, men det var sent. Det var tomt for timer, jeg visste ikke helt. Og hen i verden jeg var, men det var bra. Det var sånn jeg ville ha det. Alene med noen, alene med hun. Hva skjer når alle har gått hjem og du sitter igjen? Og ikke helt vet hva nå vil jeg skal gå. Er det mer å si? Kanskje vil jeg at jeg skal bli. Skal bli. Skal jeg gå? Hva skjer nå? Hva skjer nå? Hun var ei dame. Jeg husket et navn, men hun var fin. Jeg tenkte, villa, hva med, skal jeg by med charme og vin? Men før jeg fikk sjans, så spurte hun: si meg, skal du sove her alene med noen? Alene med meg. Hva skjer når alle har gått hjem og du sitter igjen? Og ikke helt vet hva nå vil jeg skal gå. Er det mer å si? Kanskje vil jeg at jeg skal bli. Skal bli. Skal jeg gå? Hva skjer nå? Livet kan være totalt uforutsigbart. Når du minst venter at det skal skje noe, så gjør det nettopp deg. Ja, alene med noen, alene med meg. Hva skjer når alle har gått hjem og du sitter igjen? Og ikke helt vet hva nå vil jeg skal gå. Er det mer å si? Kanskje vil jeg at jeg